Leksjon 1. Sport, samfunn og institusjonell betydning. Av betydningen av sport har mange blitt klar over sosial og politisk betydning. Idrettsinstitusjoner gjenspeiler ofte bredere samfunnsverdier og spenninger. Hvordan former sportsbegivenheter nasjonal identitet? Store hendelser skaper delte fortellinger og kollektivt minne for innbyggerne. Blir idrettsutøvere noen ganger symboler utenfor disiplinen deres? Idrettsutøvere kan legemliggjøre motstand, stolthet eller oppfordringer til reform i samfunnet. Vil politiske bevegelser bruke sport som plattformer for synlighet? Protester og symbolske gester ved arrangementer tiltrekker seg global oppmerksomhet og debatt. Bør idrettsorganer forbli nøytrale i politiske kontroverser? Påstander om nøytralitet bestrides når menneskerettigheter eller rettferdighet er involvert. Kan boikott av hendelser påvirke politisk endring effektivt? Boikott kan presse myndighetene, men også medføre kostnader for idrettsutøvere og lokalsamfunn. Er kontroverser om finansiering og stadionbygging vanlige? Offentlige utgifter til fasiliteter reiser spørsmål om prioriteringer og forskyvning. Bør verter balansere skuespill med langsiktige samfunnsfordeler? Ansvarlig hosting må planlegge eldre bruk og sosial inkludering fra starten. Fremkaller sponsing av kontroversielle selskaper etiske debatter? Bedriftsspond kan undergrave legitimiteten og utløse krav om ansvarlighet. Vil idrettsutøveraktivisme utfordre tradisjonelle forventninger til sportsånd? Aktivisme utvider idrettsutøvernes rolle som samfunnsaktører og kan polarisere publikum. Er styrende organer rustet til å bedømme politisk uttrykk fra spillere? Organer står overfor juridiske og normative dilemmaer når de kontrollerer tale i idrett. Bør fansen skille utøverens prestasjoner fra deres politiske holdning? Separasjon er vanskelig fordi sport og sosial identitet ofte krysser hverandre offentlig. Vil medieinnramming påvirke offentlig oppfatning av protester ved arrangementer? Mediefortellinger former hvilke stemmer som forsterkes, og hvilke sammenhenger som utelates. Er grasrotsidrettsprogrammer viktige for sosial samhørighet? Samfunnsidrett bygger inkludering, helse og tverrkulturell dialog på lokalt nivå. Bør rettferdighet og tilgang være sentralt i offentlig idrettspolitikk? Politikk som utvider deltagelsen fremmer sosial rettferdighet og langsiktig offentlig nytte. Kan investeringer i ungdomsidrett forhindre sosial marginalisering? Strukturerte programmer tilbyr muligheter, mentorskap og konstruktive utsalgssteder for unge mennesker. Vil megasporteringshendelser noen ganger maskere dypere styringsproblemer? Store briller kan distrahere fra korrupsjon, ulikhet og institusjonelle feil. Er debatter om idrettsutøverkompensasjon og amatørstatus fortsatt omstridte? Lønnsstrukturer og arbeidsrettigheter forblir sentrale i moderne idrettsstyringsdebatter. Bør idrettsutøvere ha beskyttede kanaler for å reise bekymringer trygt? Sikker rapportering og representasjon styrker idrettsutøvere og forbedrer institusjonell ansvarlighet. Vil teknologi, for eksempel VAR eller wearables, endre sportens politiske økonomi? Teknologi påvirker rettferdighet, overvåking og kommersiell verdi i konkurransedyktige sammenhenger. Transformerer kjønns- og inkluderingspolitikk tradisjonelle idrettsinstitusjoner?
Politiske endringer utvider deltagelsen, men genererer også omstridte justeringer og tilbakeslag. Bør sportslige organer engasjere seg proaktivt med menneskerettighetsrammer? Tilpasning til menneskerettighetsnormer styrker legitimiteten og reduserer omdømmerisiko. Kan kulturelt diplomati gjennom sport forbedre internasjonale relasjoner? Idrettsdiplomati har historisk bygget broer, men kan også instrumentaliseres strategisk. Vil klima- og bærekraftsbekymringer omforme arrangementsplanlegging og anleggsdesign? Bærekraftig praksis reduserer miljøpåvirkningen og svarer til globale forventninger. Fremstår idrettsutøverens psykiske helse og velferd som presserende institusjonelle prioriteringer? Velferdsinitiativer er avgjørende for humane sportskulturer og langsiktig ytelse. Bør historiske urettferdigheter knyttet til sport tas opp åpent? Anerkjennelse og reparative tiltak fremmer helbredelse og institusjonell reform. Vil fanbevegelser påvirke styring gjennom organisert advokatvirksomhet? Organiserte tilhengere kan kreve åpenhet, etisk ledelse og samfunnsfordeler. Brukes arveløfter ofte for å rettferdiggjøre risikable bud på internasjonale arrangementer? Løfter må granskes med realistiske, håndhevbare planer for å forhindre skade. Bør utdanning om samfunnsmessige implikasjoner av idrett være en del av idrettsutøvertrening? Borgerkompetanse utstyrer idrettsutøvere til å navigere i offentlige roller på en ansvarlig og effektiv måte. Vil kontroverser om nasjonalitet, kvalifisering og migrasjon forbli fremtredende? Nasjonalitetsregler krysser med migrasjonsmønstre og skaper juridisk og etisk debatt. Omformer kommersielle imperativer kalenderen og prioriteringene for idretten? Kommersielt planleggingspress kan komme i konflikt med idrettsutøverens velferd og tradisjonelle rytmer. Bør lokalsamfunn ha vetorett over forstyrrende infrastrukturprosjekter? Samfunnssamtykke reduserer skade og forbedrer legitimiteten til utviklingsprosjekter. Vil åpenhet i budgivning, kontrakter og budsjetter redusere korrupsjonsrisikoen? Transparente prosesser avskrekker feilbehandling og muliggjør informert offentlig granskning. Er pedagogiske videoer om idrettsstyring nyttige for samfunnspublikum? Tydelig, kontekstuelt innhold forbedrer offentlig forståelse og fremmer konstruktiv debatt. Bør journalister og skapere modellere balansert dekning av sportslige kontroverser? Balansert rapportering informerer samtidig som den motstår sensasjonalisme og bevarer nyansene. Vil idrettsutøverforeninger og foreninger spille større rolle i fremtidig styring? Kollektiv representasjon styrker forhandlingskraften og institusjonelle kontroller. Er sammenligninger på tvers av forskjellige nasjonale sportsmodeller lærerikt? Sammenlignende studier avslører varierte styringsmodeller og potensielle reformer. Bør seerne oppfordres til å reflektere over hvordan sport former det lokale offentlige liv? Refleksjon kobler globale fortellinger til lokale prioriteringer og personlige samfunnsvalg. Vil diskusjon av kontroversielle episoder hjelpe elevene å øve på overbevisende og kritisk språk? Å undersøke kontroverser bygger argumenterende ordforråd og samfunnsresonnement for elevene. Bør leksjonsplaner inneholde korte rollespill ved forhandling mellom interessenter? Rollespill simulerer virkelige dilemmaer og utvikler pragmatiske, formelle språkkunnskaper.
Vil oppsummering av nøkkelbegreper knyttet til idrettspolitikk hjelpe forståelsen? Ordlister over styring, arv og etiske termer støtter oppbevaring av elever. Bør skapere inkludere triggeradvarsler for sensitivt politisk innhold? Advarsler forbereder seerne og opprettholder et respektfullt læringsmiljø. Vil skjæringspunktet mellom sport og politikk fortsette å generere trenddiskusjoner? Forviklingen av sport, samfunn og makt vil forbli en fruktbar kilde til offentlig debatt. Jeg vil presentere balanserte case-studier, modellere formelt debattspråk og oppmuntre elevene til å utforske den sosiale og politiske betydningen av idrettsinstitusjoner. Leksjon 2. Slapstick, latter og kulturell smak. Folk liker slapstick-komedie. Den stilen er avhengig av fysisk humor og overdrevne handlinger. The Three Stooges er klassiske eksempler på slapstick. Rutinene deres har pratfalls, slag og raske fysiske knebler. Hvorfor får slapstick mange mennesker til å le instinktivt? Fysisk overraskelse og overdrivelse utløser raske, viserale responser. Krysser slapstick språkbarrierer lettere enn ordspill? Fysisk humor kommuniserer ofte uten ord og reiser godt på tvers av kulturer. Er slapstick bare lavrynsunderholdning for noen kritikere? Kritikere avviser det noen ganger som grovt, men andre argumenterer for håndverket og timingen. Kan den oppsigelsen overse teknisk dyktighet og koreografi? Dyktige utøvere tiden faller, bruker rekvisitter og beskytter hverandre for å produsere trygg illusjon. Påvirker Three Stooges-arven moderne fysisk komedie? Moderne komikere og filmer låner timing, opptrapping og visuelle gags fra dem. Er det kontroverser om vold i slapstick når det vises til barn? Det oppstår bekymringer om etterligning og normalisering av treff. Kjør det spøk. Bør innholdsskapere gi kontekst og veiledning når de presenterer slapstick? Kontekst og aldersmessig innramming reduserer risiko og modellerer sikker tolkning. Kan slapstick kombineres med satire for å produsere spisse sosiale kommentarer? Fysisk komedie kan understreke motsetninger og øke satirisk innvirkning effektivt. Vil publikum noen gang bli lei av klassiske slapstick-rutiner? Nostalgi og universaliteten til fysisk komedie opprettholder gjentatt glede for mange. Bør utøvere oppdatere slapstick for å gjenspeile moderne følelser? Modernisering kan bevare humor, samtidig som man unngår skadelige stereotyper og unødvendig skade. Er det kunstnerisk verdi i koreografert kaos på scenen eller skjermen? Koreografert kaos krever øvelse, tillit og oppfinnsom iscenesettelse håndverkskvaliteter. Reduserer eller forbedrer teknologiske effekter appellen til tradisjonell slapstick? Effekter kan forsterke skuespillet, men risikerer å miste intimiteten til levende fysisk handling. Er live slapstick-show fortsatt populære på festivaler og forskjellige arenaer? Live slapstick forblir levende i fysisk teater, sirkuskunst og komediefestivaler. Bør lærere lære historien og mekanikken til slapstick til elevene? Å studere historie og mekanikk utdyper takknemligheten og informerer ansvarlig ytelse. Vil noen seere synes Three Stooges er støtende på grunn av utdaterte holdninger?
Enkelte skildringer gjenspeiler deres tid og kan komme i konflikt med samtidens verdier. Bør historiske verk vises med kommentarer for å forklare kontekst? Kommentar hjelper elevene til å forstå historisk kontekst uten å godkjenne problematiske elementer. Kan slapstick tilpasses for å utforske sårbarhet og motstandskraft? Når den brukes omtenksomt, kan fysisk humor belyse menneskelig skjørhet og bedring. Er det en rolle for samtykke og sikkerhetsprotokoller i iscenesettelse av slapstick? Tydelig sikkerhetstiltak og gjensidig samtykke beskytter både utøvere og publikum. Vil sosiale medier gjenopplive interessen for korte slapstick-skisser? Korte, godt utformede klipp passer til sosiale plattformer og kan bli virale når de respekterer timing og overraskelse. Bør skapere unngå å oppmuntre til skadelig imitasjon av seerne? Ansvarlige meldinger og ansvarsfraskrivelser fraråder farlig etterligning og veileder sikker praksis. Er det kulturelle forskjeller i hvilke fysiske handlinger som anses som humoristiske? Kulturelle normer former oppfatninger av hva som er morsomt, akseptabelt eller tabu i fysisk komedie. Bør internasjonale utøvere undersøke lokale tabuer før de turnerer? Forskning forhindrer feiltrinn og viser respekt for publikumsfølsomhet. Vil trening i fysisk teater forbedre komikerens rekkevidde og sikkerhet? Trening utvikler kontroll, fall og uttrykksfulle evner som er avgjørende for effektiv slapstick. Kan slapstick engasjere språkelever ved å koble handling med enkel fortelling? Visuell handling, sammenkoblet med klar, kort fortelling, støtter læring og oppbevaring av ordforråd. Bør leksjoner modellere høflig beskrivelse og kritikk av komiske scener? Modellering av respektfull kritikk lærer elevene å diskutere innhold gjennomtenkt. Vil kontroverser om å skildre smerte for latter vedvare i offentlig debatt? Debatter fortsetter, og begrunnet diskusjon hjelper til med å skille skadelige troper fra dyktig komedie. Bør innhold tydeliggjøre grensen mellom leken fiksjon og ekte skade? Og tydeliggjøre at linjen beskytter seerne og respekterer utøverens velferd. Kan slapstick være inkluderende og tilgjengelig for utøvere med varierende evner? Adaptiv koreografi og rekvisitter kan gjøre fysisk komedie inkluderende og nyskapende. Vil det å kombinere slapstick med narrativ dybde tiltrekke seg bredere publikum? Å blande fysisk humor med sterke historier forbedrer emosjonell investering og kunstnerisk fortjeneste. Bør skapere kreditere forgjengere som Three Stooges når det er inspirert av dem? Krediterende forgjengere anerkjenner avstamning og lærer historisk forståelse. Vil korte, formelle setninger hjelpe elevene med å følge komiske beskrivelser og analyser? Konsise setninger støtter forståelse og lar elevene etterligne strukturer i tale. Bør endelige undervisningssegmenter inkludere trygge oppvarmings- og fallteknikker? Demonstrering av oppvarminger og sikre teknikker modellerer ansvarlig praksis for ambisiøse utøvere. Vil respektfull diskusjon om slapsticks grenser og styrker gjøre innholdet mer troverdig? Balansert analyse bygger tillit og inviterer til gjennomtenkt seerengasjement. Jeg vil presentere slapstick med historisk kontekst, sikkerhetsveiledning og tydelig språk som lærer både humor og kritisk refleksjon. Leksjon 3. Innlegg og personvern på sosiale plattformer. Nei, det har jeg ikke. Hvor har du postet det?
Jeg lastet den opp på Instagram-profilen min, den er offentlig for følgere. Har du lagt til en bildetekst som forklarer konteksten? Jeg skrev en klar bildetekst, og merket stedet for referanse. Har du fått samtykke fra personene som er omtalt i innlegget? Jeg ba om tillatelse og fikk muntlig godkjenning fra alle involverte. Vil kommentarpolitikk påvirke diskusjonen under innlegget? Offentlige kommentarer kan invitere til ros og kritikk, så moderering er nødvendig. Bør du aktivere kommentarfiltre for å fjerne voldelig språk? Filtrering beskytter samfunnet og bevarer konstruktiv samtale. Inkluderte du personlig kontaktinformasjon i innlegget? Jeg unngikk personlig kontaktinformasjon for å bevare personvern og sikkerhet. Vil innleggets synlighet tiltrekke seg nye følgere og engasjement? Offentlige innlegg øker ofte rekkevidden, men de inviterer også til bredere granskning. Bør du være forsiktig med å avsløre presise steder i samtid? Stedsdeling i samtid kan kompromittere personlig sikkerhet og eiendom. Vurderte du å sette innleggspublikummet bare til nære venner? Begrensede målgrupper reduserer eksponeringen og holder innhold innenfor pålitelige kretser. Vil plattformens algoritme prioritere innlegget ditt basert på engasjement? Høyt tidlig engasjement øker ofte algoritmisk synlighet for flere brukere. Bør du svare raskt og høflig på kommentarer og spørsmål? Tidlig høflige svar bygger rapport og oppmuntrer til videre interaksjon. Har du spilt inn videoen på et sted der det er tillatt å filme? Jeg bekreftet skilting og lokale regler før filmingen for å unngå overtredelser. Vil beskjæring eller uskarpe ansikter til tilskuere beskytte personvernet deres? Uklarhet eller innhenting av samtykke viser respekt og juridisk forsiktighet. Bør du gi en kort innholdsadvarsel hvis innlegget inneholder sensitivt materiale? Advarsler forbereder seerne og reduserer risikoen for nød eller krenkelse. Inkluderte du hashtags for å øke oppdagbarheten? Jeg brukte målrettede hashtags, men unngikk misvisende eller clickbait-koder. Vil sponsing eller betalt kampanje kreve avsløring i bildeteksten? Annonseregler krever tydelig avsløring av sponset innhold for åpenhet. Bør du arkivere eller slette innlegg hvis noen protesterer etter publisering? Respektfull forhandling og korrigerende tiltak, inkludert sletting, kan være hensiktsmessig. Aktiverte du tofaktorautentisering for å beskytte kontoen din? Jeg aktiverte tofaktorautentisering for å beskytte mot uautorisert tilgang. Vil analyser gi innsikt i hvem som så på og engasjerte seg i innlegget? Analytics viser demografi og engasjementsmønstre uten å avsløre personlige identiteter. Bør du unngå å dele private samtaler eller personlige tvister offentlig? Offentlig lufting av private saker risikerer omdømmeskade og eskalerte konflikter. Krediterte du samarbeidspartnere og respekterte immaterielle rettigheter? Jeg krediterte musikere og fotografer og fikk tillatelse til opphavsrettsbeskyttet materiale. Vil deling på andre plattformer kreve nye bildetekster og kontekst? Å skreddersy bildetekster til hver plattform bevarer klarhet og respekterer publikums forventninger.
Bør du gjennomgå retningslinjene for plattformfellesskapet før du legger ut neste gang? Kjennskap til retningslinjer forhindrer brudd og potensielle kontosanksjoner. Vurderte du undertekster og kortfattede bildetekster for språkelever? Undertekster og klare bildetekster øker tilgjengeligheten og støtter forståelsen for seerne. Vil du moderere direktemeldinger for å håndtere private bekymringer reist av innlegget? Moderering av meldinger beskytter personvernet og tillater diskret løsning av problemer. Bør du beholde sikkerhetskopier av originale filer i tilfelle tvister? Sikkerhetskopier dokumenterer herkomst og støtter løsning av innholdstvister. Unngikk du å sensasjonalisere sensitive emner for å tiltrekke deg synspunkter? Ansvarlig innramming unngår skade og opprettholder troverdighet hos publikum. Vil du følge opp med en festet kommentar for å avklare intensjon eller rettelser? En festet avklaring adresserer hyppige spørsmål og veileder seernes tolkning. Bør du oppmuntre til respektfull diskurs og modellere sivile svar? Modellering av respektfullt engasjement setter en tone og oppmuntrer til positive samfunnsnormer. Har du sjekket at mindreårige i innlegget har foresatte samtykke? Verges samtykke er viktig når mindreårige vises i offentlig innhold. Vil du fjerne geotags for innlegg som kan avsløre vanlige rutiner? Fjerning av geotagger reduserer forfølgelsesrisikoen og beskytter vanlig personvern. Bør du utarbeide en kort unnskyldningsmal for utilsiktet skade forårsaket av innlegg? En oppriktig, rask unnskyldning kan uskadeliggjøre skade og demonstrere ansvarlighet. Vurderte du å bruke plattformverktøy for å begrense kommentarer til bare følgere? Begrensende kommentarer kan redusere trolling samtidig som samfunnsinteraksjonen bevares. Vil periodiske revisjoner av ditt offentlige innhold bidra til å opprettholde et konsistent image? Regelmessige anmeldelser justerer innhold med utviklende verdier og reduserer fremtidige angrer. Bør du avsløre betalte samarbeid tydelig med standardsetninger som annonse? Tydelige avsløringer er i samsvar med forskrifter og opprettholder tilliten til seerne. Konsulterte du partnere og utvalgte personer før du publiserte salgsfremmende innhold? Rådgivende samarbeidspartnere sikrer nøyaktig representasjon og gjensidig avtale. Vil du føre oversikt over tillatelser og utgivelser når folk samtykker? Skriftlige registreringer av samtykke gir klarhet og juridisk beskyttelse hvis tvister oppstår. Bør du unngå å legge ut detaljer om private boliger eller familiemedlemmer? Beskyttelse av private adresser og familieidentiteter bevarer sikkerhet og verdighet. Aktiverte du begrenset modus eller aldersgrenser hvis innholdet er modent? Aldersgrading forhindrer mindreåriges eksponering for upassende materialer og respekterer plattformens regler. Vil respektfull håndtering av kritikk forbedre langsiktig omdømme? Gjennomtenkte svar bygger troverdighet og viser modenhet i offentlig diskurs. Bør du planlegge fremtidige innlegg med fellesskapsretningslinjer og sikkerhet i tankene? Forsettlig planlegging forhindrer feil og fremmer en pålitelig, respektfull kanal. Inkluderte du en oppfordring til handling som inviterer til læring og høflig interaksjon? En oppfordring til handling oppmuntrer til engasjement og rammer inn kommentarer for konstruktiv deltagelse. Vil du følge opp med en kort veiledning om personverninnstillinger for seerne dine?
Opplæringsprogrammer gir følgere mulighet til å beskytte sine egne kontoer og ta informerte valg. Bør du unngå å legge ut mens du er følelsesladet for å forhindre impulsivt innhold? Å vente til ro reduserer beklagelig innlegg og bevarer gjennomtenkt kommunikasjon. Vurderte du å oversette bildeteksten til andre språk for å nå forskjellige følgere? Oversettelse utvider tilgangen og viser hensyn til internasjonale seere. Vil du lagre en offentlig kopi av bildeteksten og tillatelsene for åpenhet? Vedlikehold av poster støtter ansvarlighet og enkel referanse senere. Bør du øve på korte, formelle setninger i bildetekster for å hjelpe engelskelever? Konsise, formelle bildetekster hjelper forståelsen og støtter språktilegnelse hos publikum. Jeg vil gjennomgå innlegget, sikre at tillatelser og avsløringer er i orden, og utarbeide en kort veiledning for personvern og etikette som følger med den. Leksjon 4. Tidsmaskiner, torv og forsiktig nysgjerrighet. Gress og bregner vokste seg tykke rundt gården. Jeg vil ikke gå for langt unna tidsmaskinen min. Hvorfor holde tidsmaskinen så nær hjemmet? Nærhet reduserte risikoen for å miste presise koordinater under retur. Ville anlegg forstyrre maskinens drift? Røtter og fuktighet kan påvirke sensitivt utstyr hvis det ikke kontrolleres. Bør man fjerne vegetasjon fra rundt delikate instrumenter? En klar omkrets forhindrer utilsiktet sammenfiltring og bevarer kalibreringen. Vil regelmessig vedlikehold av de omkringliggende områdene være nødvendig? Planlagt vedlikehold beskytter både teknologi og det naturlige miljøet. Angir bregner et fuktig mikroklima i nærheten av maskinen? Bregner trives i fuktig skygge, noe som antyder at nøye fuktighetshåndtering er nødvendig. Bør fuktighetsbarrierer eller hevede plattformer vurderes? Å heve utstyr og bruke beskyttelsesbarrierer reduserer korrosjonsrisikoen. Vil fjerning av planter helt skade den lokale økologien? Radikal fjerning kan skade jordstabiliteten og redusere habitat for små arter. Bør landskapsarbeid balanseres med økologisk følsomhet? Gjennomtenkt landskapsarbeid bevarer biologisk mangfold, samtidig som utstyret beskyttes. Ville diskret gjerder holde nysgjerrige besøkende og dyr på trygg avstand? Barrierer med lav påvirkning og skilting avskrekker utilsiktet forstyrrelse respektfullt. Kan det oppstå kontrovers om å endre et grønt område for teknologi? Spenning oppstår ofte mellom bevaring og innovasjon i offentlige diskusjoner. Bør samfunnets innspill informere beslutninger om nettstedet? Å involvere naboer bygger tillit og avdekker bekymringer tidlig i prosessen. Vil åpenhet om risiko og planer redusere motstanden? Tydelige forklaringer og synlige sikkerhetstiltak letter offentlig angst og motstand. Bør man dokumentere endringer og deres miljøpåvirkning? Dokumentasjon demonstrerer ansvar og veileder adaptiv ledelse. Vil botanisk kunnskap hjelpe til med å velge bunndekke med lav risiko? Å velge grunne rotfestede planter med lav fuktighet minimerer infrastrukturrisikoen. Bør innfødte arter prioriteres for å støtte lokal økologi? Innfødte planter opprettholder lokalt dyreliv og krever mindre intensiv pleie. Vil kunstgress løse vedlikeholdsproblemer uten økologiske avveininger?
Kunstige overflater reduserer vedlikeholdet, men kan svekke drenering og varmebalanse. Bør permeable overflater vurderes for å opprettholde grunnvannslading? Permeable materialer balanserer beskyttelse med hydrologisk helse. Vil nattlig synlighet være nødvendig for å overvåke maskinen trygt? Subtil belysning kan øke sikkerheten samtidig som du unngår lysforurensning. Bør belysning være skjermet og lav intensitet for å respektere nattlig fauna? Dyrelivsvennlig belysning reduserer forstyrrelser i lokale artsmønstre. Vil fottrafikk i nærheten av maskinen kreve forsterkede stier? Holdbare stier forhindrer jordkomprimering og beskytter både planter og utstyr. Bør sikkerhetsskilting inneholde konsise instruksjoner og advarsler? Tydelig skilting informerer besøkende og håndhever respektfull avstand for sikkerhet. Vil tilgangsprotokoller hjelpe når dyktige teknikere trenger å nærme seg raskt? Protokoller og utpekte tilgangspunkter effektiviserer vedlikehold og beredskap. Bør verneinnkapslinger harmoniseres estetisk med landskapet? Gjennomtenkt design unngår visuell inntrenging mens den betjener funksjonelle behov. Vil tillatelse eller regulering gjelde for en så uvanlig installasjon? Lokale forskrifter og tillatelser kan styre strukturelle endringer og offentlig sikkerhet. Bør juridisk rådgiver konsulteres før du endrer beskyttet vegetasjon? Juridisk rådgivning forhindrer brudd og tydeliggjør ansvaret for forvaltning. Vil overvåking av jordkjemi bidra til å oppdage tidlige problemer i nærheten av utstyr? Jordtesting avslører endringer som kan true både anlegg og maskiner. Bør skadedyrbekjempelse håndteres med minimal prioriterer økologisk ikke-giftige innvirkning? metoder og økologisk balanse. Vil prosedyrer for nødstopp kreve klare tilgjengelige stasjoner? Tilgjengelige avstengningspunkter beskytter personell og reduserer utilsiktet skade. Bør det etableres en liten buffersone for uforutsigbare utflukter? En buffer gir en ekstra sikkerhetsmargin for både eksperimenter og dagligliv. Vil samfunnsutdanning om prosjektet redusere oppsiktsvekkende spekulasjoner? Ærlig oppsøking og turer kan avmystifisere teknologi og redusere frykt eller hype. Kan sensasjonalisme om tidsreiser tiltrekke uønsket oppmerksomhet? Offentlig fascinasjon kan bringe både nysgjerrighetssøkere og mediekontroll. Bør sikkerhetstiltak være proporsjonale med realistiske risikoer? Forholdsmessig sikkerhet respekterer personvernet uten unødvendig militarisering. Vil etiske hensyn oppstå om offentlig tilgang til ekstraordinær teknologi? Etisk debatt om tilgang, sikkerhet og samfunnspåvirkning er viktig og ofte opphettet. Bør rådgivende styrer inkludere økologer, ingeniører og etikere? Tverrfaglig tilsyn sikrer balanserte beslutninger og ansvarlig forvaltning. Vil korte, formelle kunngjøringer bidra til å informere publikum uten alarm? Rolige, faktiske meldinger reduserer panikk og oppmuntrer til informert diskusjon. Bør eksperimenter i nærheten av levende habitater følge strenge miljøprotokoller? Protokoller beskytter arter og opprettholder integriteten til både vitenskap og natur. Vil beredskapsplaner dekke utilsiktede forskyvninger eller tidsmessige avvik?
Robust beredskapsplanlegging tar for seg både tekniske og offentlige sikkerhetsscenarier. Bør data fra miljøsensorer deles transparent med samfunnet? Delte data bygger tillit og tillater samarbeidsovervåking av påvirkninger. Vil nøye plassering og forvaltning gjøre sameksistens mellom maskin og eng mulig? Med respekt, planlegging og kontinuerlig omsorg kan teknologiske prosjekter sameksistere med grønne områder. Jeg vil opprettholde en respektfull buffer, prioritere miljøvern og balansere nysgjerrighet med forsiktig forvaltning av både tidsmaskinen og det omkringliggende gresset og bregnene. Leksjon 5. Universiteter over hele Canada og Atlanterhavprovinsene. Universiteter i Canada er fordelt på provinser og territorier. Kanadas atlantiske provinser er vert for flere bemerkelsesverdige institusjoner. Hvilke provinser utgjør Atlanterhavs-Canada? De er Newfoundland og Labrador, Prince Edward Island, Nova Scotia og New Brunswick. Tilbyr disse provinsene sammen en særegen akademisk kultur? Institusjonene deres blander regional arv, marine studier og små campussamfunn. Er de atlantiske universitetene en del av totalt 50 universiteter i Canada? Ja, de bidrar til det nasjonale nettverket mens de betjener lokale behov. Vil studentene finne programmer fokusert på oseanografi og fiskeri der? Mange atlantiske campuser spesialiserer seg på marin vitenskap, fiskeri og kystforvaltning. Gjenspeiler disse spesialiseringene lokale økonomier og miljøer? Akademisk fokus stemmer ofte overens med regionale næringer, kultur og økologisk kontekst. Finnes det flaggskipuniversiteter i Atlanterhavsregionen? Bemerkelsesverdige eksempler inkluderer Dalhousie University, Memorial University og University of New Brunswick. Tilbyr mindre institusjoner intime klassestørrelser og samfunnsbånd? Mindre studiesteder gir nært mentorskap, tilgjengelig fakultet og sterkt lokalt engasjement. Bør potensielle studenter veie programpassform fremfor institusjonell prestisje? Programrelevans, fakultetskompetanse og karriereveier betyr ofte mer enn brede rangeringer. Vil undervisning og levekostnader variere markant mellom provinsene? Kostnadene varierer etter provins og etter studentbostedstatus, med noen atlantiske steder som tilbyr lavere levekostnader. Er stipend og forskningsfinansiering tilgjengelig for innenlandske og internasjonale studenter? Mange universiteter gir stipend, forskningsstipend og arbeidsstudiemuligheter til forskjellige elever. Samarbeider atlantiske universiteter med lokale næringer for praksisplasser? Sterke partnerskap med fiskeri, skipsfart, helse- og reiselivssektorer skaper praktiske plasseringer. Vil språk- og kulturmiljø påvirke studentopplevelsen regionalt? Kulturell varme, mindre bysentre og lokale skikker skaper særegne studentlivserfaringer i Atlantic Canada. Bør internasjonale studenter vurdere klima og reise når de velger en campus der? Atlanterhavsvintre og reiseavstander er viktige praktiske hensyn for internasjonale søkere. Er forskningsstyrker innen visse felt internasjonalt anerkjent? Forskning innen havvitenskap, klimastudier og ressursforvaltning trekker global oppmerksomhet til noen atlantiske programmer.
Danner universiteter over hele Canada nasjonale forskningsnettverk. Tverrprovinsielt samarbeid og føderal finansiering støtter store prosjekter og delt infrastruktur. Vil provinspolitikk påvirke programtilgjengelighet og undervisningsregulering? Provinsregjeringer former postsekundære finansieringsmodeller og regelverk for institusjoner. Bør studenter konsultere offisielle universitets- og provinsielle ressurser når de planlegger søknader? Offisielle opptakssider og offentlige nettsteder gir den klareste, mest pålitelige veiledning. Utvides online- og hybridprogramalternativer på tvers av kanadiske universiteter? Mange institusjoner tilbyr nå fleksible nettkurs for å nå eksterne og internasjonale elever. Varierer gradsgjenkjenning og legitimasjonsoverføring etter provins? Godkjenning av legitimasjon er generelt standard over hele Canada, men spesifikke profesjonelle lisenser kan kreve provinsielle trinn. Bør potensielle studenter besøke studiesteder for å vurdere passform når det er mulig? Besøk hjelper til med å evaluere fasiliteter, samfunnsstemning og praktisk logistikk for dagliglivet. Vil boligalternativene på campus variere i tilgjengelighet og pris på tvers av atlantiske skoler? Boligtilbud og priser varierer med bystørrelse og sesongbaserte studentpopulasjoner. Er studentstøttetjenester som rådgivning og karrieresentre allment tilgjengelige? De fleste universiteter tilbyr studenttjenester for å støtte akademisk suksess og velvære. Bør elevene vurdere grunnleggende forskningsmuligheter når de velger et program? Tidlig forskningseksponering styrker ferdigheter, kandidatutsikter og profesjonelle nettverk. Vil samarbeidsutdanning og samarbeidsplasser være vanlig i visse fagområder? Samarbeidsprogrammer integrerer arbeidsvilkår med studier og forbedrer ofte sysselsettbarheten etter endt utdanning. Er atlantiske universiteter vertskap for internasjonale studier i utlandet også? Utvekslingsavtaler muliggjør gjensidige studiemuligheter med globale partnerinstitusjoner. Bør potensielle studenter sjekke språkkrav og støtte for ikke-morsmålstalere? Engelske språkkrav og broprogrammer kan være nødvendige og støttes ofte godt. Er samfunnshøyskoler og polytekniske fag et alternativ i regionen? Høyskoler tilbyr anvendt opplæring og veier til universitetet gjennom artikulasjonsavtaler. Vil alumni-nettverk i mindre provinser fortsatt gi verdifulle karriereforbindelser? Tettstrikkede alumnisamfunn tilbyr ofte sterkt mentorskap og lokale sysselsettingsmuligheter. Bør søkere undersøke fakultetsprofiler og nyere publikasjoner? Fakultetskompetanse og aktiv forskning indikerer programvitalitet og mentorpotensial. Bidrar universitetene til regionalt kulturliv gjennom teatre og offentlige forelesninger? Campus fungerer ofte som kulturelle knutepunkter som tilbyr arrangementer, museer og offentlige utdanningsprogrammer. Vil klimaforskning og tilpasning være et økende fokus for kystinstitusjoner? Kystuniversiteter prioriterer i økende grad klimamotstandskraft og samfunnstilpasningsstudier. Bør studentene vurdere oppgjørsalternativer etter endt utdanning i regionen? Lokale arbeidsmarkeder og innvandringsveier påvirker beslutninger og utsikter etter endt utdanning. Er kandidat- og profesjonelle programmer tilgjengelig på tvers av et bredt spekter av disipliner?
Atlanterhavsuniversiteter er vertskap for høyere grader i jus, medisin, ingeniørfag og samfunnsvitenskap, blant andre. Vil samarbeidsprogrammer mellom universiteter utvide mulighetene for spesialiserte studier? Felles programmer og konsortier gir studentene tilgang til komplementære styrker på tvers av studiesteder. Bør elevene ta hensyn til akkreditering for profesjonelle programmer? Akkreditering sikrer profesjonell anerkjennelse og er kritisk for felt som sykepleie og ingeniørfag. Tilbyr kulturelle og historiske studier innenfor atlantisk kontekst unike forskningstemaer? Regional historie, urfolksstudier og maritim arv gir rike akademiske undersøkelsesområder. Vil studentlivet i mindre samfunn fremme dypere integrasjon med lokalbefolkningen? Små samfunnsinnstillinger letter samhandling med lokale innbyggere, forbedrer praktisk læring og samfunnsengasjement. Bør innholdsskapere gi ordforrådslister og praktiske setninger for universitetsapplikasjoner? Målrettet ordforråd og maler hjelper elevene med å navigere i søknadsskjemaer og intervjuer med selvtillit. Er kontroverser om finansiering, regional egenkapital og programkonsolidering aktuelle problemer? Debatter om distribusjon av forskningsfinansiering, nedleggelser av campus og regional tilgang er hyppige og komplekse. Vil balansert diskusjon av slike kontroverser hjelpe elevene i kritisk tenkning og debattpraksis? Å presentere flere perspektiver hjelper elevene med å utvikle nyansert språk for samfunns- og akademisk diskurs. Bør potensielle studenter søke nåværende studentvitnesbyrd og offisielle data når de vurderer universiteter? Å kombinere studentstemmer med offisiell statistikk gir en fyldigere forståelse av campuslivet og resultatene. Vil det være nyttig å besøke offisielle universitetsrangeringssider, men ikke avgjørende? Rangeringer tilbyr ett synspunkt, men bør veies med programspesifikasjoner, passform og personlige mål. Bør leksjonen avsluttes med praksisinstruksjoner for søknadssamtaler og campusbeskrivelser? Praksisinstruksjoner forbereder elevene til å diskutere alternativer, stille relevante spørsmål og presentere sine akademiske interesser tydelig. Jeg vil oppsummere viktige forskjeller mellom atlantiske institusjoner, gi praktisk ordforråd for applikasjoner og oppmuntre til balansert forskning og refleksjon før jeg velger et universitet.